Hei så folkens, mitt navn The Pexian, og hjertelig velkommen tilbake til en splitterig episode av The Sims 4 Black Widow Challenge her på min kanal. I dag så har vi en gjest her i studio, nemlig selveste Black Widow. Hello people. Og hun er tydeligvis engelsk, det visste jeg faktisk ikke. Jo, faktisk, men kan også prate norsk. Hun kan prate norsk, ok. Men tingen er at det er så mange av dere som ser på den challengen her, som har sagt at Katrine er lik Black Widow. Ja. Og det som var så komisk, det var at i ettertid så jeg at, ja, jeg egentlig litt enig i det, at hun ligner faktisk litt på henne. Så jeg tenkte, why not ta med Katrine i denne episoden her? Mm. Sånn at jeg kan styre meg selv på en måte. Ja, ikke sant? Det er jo kjekt da. Det er kjekt. Ta over kontroll over seg selv igjen. Se, her er jeg også. Der er jeg, altså, det ligner egentlig ikke. Du ser jo ikke, altså, det med, dette var før jeg tok som plastisk operasjon. Man ser jo forskjell på det, dere to. Nei, samme kroppen da. Ja, nei da. Men ok, så hva skal vi gjøre i dagens episode av Black Widow? Vi skal finne mannfolk. Vi skal finne mannfolk, ja. Og jeg vet ikke hva som var planen din, at du skulle gifte deg med en eller annen Bjørn Henriksen? Nei, Bjørn Bjerksen. Bjørn Bjerksen, ja. Ja, for at han begynte vi å snakke med i forrige episode. Mm. Så vi skal, jeg tenker kanskje vi skal invitere ham på besøk hit eller noe sånt, ja. Men jeg må bare komme med innvending der. Ja. Fordi at han er jo gift. Han er gift. Og det er som Black Widow og myself da, ville ha valgt, så ville kanskje gått etter de som ikke er gift, for å få et fortere framgang, ikke sant? Ja, det er jo en fordel. Det er jo en fordel. Men tingen er at nå har vi, altså, vi er sånn beste venner med Bjørn Bjerksen, liksom. Så, altså, jeg vet at det går an å liksom bli, få han til å ditche dama si, for å si sånn. Men det er bare, prøvd før, eller? Det har jeg prøvd. Ja. I virkeligheten. Nei, jeg har ikke det. Det var en spørsmål. Ja. Ok, men tingen er at det er jo ikke folk her. Ok, men kan ikke, du kan reise til, du kan jo, må det være menn? Det må være egentlig ikke det. Hun kan jo være bifil. Ja, hun kan jo det. Det er jo greit det, liksom. Så lenge dette er den eneste simmen i hele byen. Så bare, ja. Hei, du der, stopp. Er du gift? Ja, men vi kan jo reise til en plass etter hun har spist middag eller frokost her nå. Ja. Så bare speed opp tiden litt her, så hun blir ferdig med det. Så må vi ut og finne oss et offer. Dere har jo nesten samme hårsveis akkurat nå. Lettis, ass. Ok, så bare sånn at det er sagt, det er innmari varmt i det rommet her. Ja, altså, jeg blir sånn seriøst svettig av å sitte og spille Sims, da vet du at det, at det kanskje er andre ting som gjør det. Hva du mener? Neida. Ok, hva er det med musa min? Nå klikker musa min her. Neida, det går fint. Vi skal reise. Stikk på klubb. Skal vi ta med oss Bjørn Bjerksen? Ja, ta med deg Bjørn Bjerksen på klubb, og så kanskje du kan møte en del nye dudes der. Ja. Samtidig som du hukker med en bjørn. Ja, du tror det? Ja, for da får du nye kontakter, ikke sant? Ok. Effektivitet. Ja. Altså, grunnen til at jeg lager sånne sirkler på skjermen er for å teste musa mi her nå, for at det var et eller annet, jeg har kommet bort til en knapp her. Jeg bare husker ikke hvilken det var. Klubben. Vi sitter på klubben Pan Europa, heter den klubben der. Yeah. Den er litt kul, jeg liker designet på den klubben der, faktisk. Ja, ja. Den er sånn todelt. Mm, og så er det, og så er det kjeller, og der er det danse. Sa jeg kjeller, eller hva sa jeg? Hei, kjelke, sa det. Kjelke, sa jeg. Kyss på, det første må jeg bare kyss på henne. Ok, men da vil jeg gå for flere valg. Flere valg. Romantikk. Så begynner du litt sånn, easy. Ja. Ja. Hva betyr egentlig stille behovet spørsmål? Sånn stille, sånn dørte spørsmål eller noe sånt, tror jeg. Prøv med en sjekkere blikk. Ok. Da begynner vi med det. Ja, det vil hun ikke.
I love this game. I love it. Black Widow har respekt, ikke sant? Det det som tingen. Så hun vil ikke, men hun må liksom tvinge henne. Må tvinge henne til å gjøre sånn som vi selv vil. Mm. Ok, det er et eller annet rart med mye som jeg, altså. Prat med Bjørn. Gjør det. Bjørn, har du sjekket han? Ja, altså. Ja, det... Sjekk og gift. Ja, ser du? No, det vil han ikke, så der feilet du litt. Der feilet du litt, ass. Ja, men altså, jeg synes egentlig du... Nå er jo flau. ...har feilet i å gå på en gift mann. Ja, du sa jeg skulle gjøre en sjekke replikk på han, ja. Ja, da går det han. Du prøver oss på DJ-en. DJ. Går det å snakke med han mens han jobber, liksom? Vi tar, ja, det kan jeg, faktisk. Vi tar en vennlig introduksjon til DJ-en. Mm-hmm. Ditch Bjørn. Yes. For en stund, i hvert fall. Oi, han kom ut, han. Ok. Dead ass. Dead ass. Wow. Ja, men, hva er det du skal nå? Du skal grine i skapet. Okay. Nei, like video skjerp da. Altså, du har blitt avvist før, og du har blitt kommet over dette før. Nå må du skjerpe deg, Black Widow. Mm. Snakk med fyren her nå. Alt går jo så treit i dag, synes jeg. Eller sånn spiller liksom. Du kjenner på energien til den fyren her at han er klar. Så. Hun er så flau, vet du. Så var jo så lite sjarmerende enn akkurat nå. Hun var sikkert selv nedsettende vits. Nei, da dyrker jo det der flauten sin. Ja, men jeg tror det hjelper på flauten, skjønner du? Åh. Oh. Vi spør om han er single, da. Hvis han ikke er det, så gidder jeg ikke å bruke mer tid på han. Nei. Ser du det? Ja, det var bra. Mm, greit. Er du single? Han er single! Ikke han! You are my next victim. Spør om jobb, sånn at vi vet akkurat hva han jobber med. Klarer vi kjærlighet til din, nei. Ok, vi bare tar litt sånn casual tak først. Ja, bli kjent med... Det er også en type der. Markus Flex. Jeg husker til og med navnet hans. Markus Flex. Ja, Flex. Jesus, Flex. Og det verste er at han er jo med i en sånn treningsgruppe. Ok. Så han er skikkelig sånn bodybuilder-type. Så det er litt viktig. Ja, det var enkelt å se, faktisk. Ja. Ok, skal vi prøve oss på en flirting? Jeg skal vente litt. Ta litt mer. Du snakker om interesser, eller del interesser. Diskuter interesser. Ja. Ok, nå vil han faktisk ikke snakke med meg. Må på jobb nå. Spørste jeg. Da går det på en Flex. Hei Flex. Vennlig interaksjon. Og så har vi han typen her også, som vi også kan snakke med. Ja, for jeg tenker jo flere kontakter jo bedre. Yes. For du kan jo sikkert få gifte dem med, eller hvordan er det? Du kan gifte dem med en om gangen. Ja. Og man må ha en form for romantisk forhold, altså en sånn der rosa bar, liksom. Ja, en eller annen bedre annet nivå. Ja, før man kan ha lov til å flytte inn sammen. Han er jo kjekk, da. Ja, ja, ja. Halla, Markus! Party house! Ikke tilbyr rosa nå. Ektefølt kompliment. Og helt desperat, vet du. Helt desperat. Mm. Nei, herregud, nå tar jeg samme handlinger tre ganger på rad. Hva skal jeg gjøre? Sladder om naboene, sikkert. Ja da, spør om dagen. Gjør dagen lysere. Det kan vi også gjøre. Bli kjent med. Gjør dagen lysere. Så bare speeder opp til litt. Oi, han er kompis, aktiv og ansvarsløs. Det var alltid ett der. Wow. Ja. Da har hun jo ganske på glid, da, for da får hun jo ganske mye info fra han. Ja, han er en åpen person, tydeligvis. Ja. Kompis, ikke sant? He's a bro. Vi må spørre om Markus er single, da. Er du single? Mr. Flex. Mr. Flex, are you single? Mr. Flex. Der har vi den. Der er den, Katrine. En sim, ja. Oi, hei, hei, hei. Ja, ja, ja. Ok. Ja, vi må se om han var single. Fikk vi svare på det? Han er single. Da kan vi prøve faktisk... Da vi prøver å flørte litt med han, altså. Mm. La oss gjøre det. Jeg ser for meg at Markus er en sånn type rundbrenner, egentlig. Mm, seriøs. Uten å være dømmende, så ser han litt sånn ut, gett. Han likte det. Yes. Ikke spennende. Nå bare peiser du på. Åh, shit. Vi gjør det, ja. Ishan Basu. Ishan. Du hører jo ikke musikken, da, men det er skikkelig sånne kule beats her nå. Jeg hører det. Bukke. Bukke. Likte han det, egentlig?
Jeg følte ikke med nå. Jeg heller. Men vi... dem jeg har jo fått en rosa... Bytt numre. Oh! Kan han flytte inn, eller? Er det ikke noe akkurat med? Nei, nei, nei. Rolig da. Jeg tror ikke jeg har fått det valget enda. Da går det på mer flørt. Mer flørt. Ja, vi flørter mer, ass. Skal vi se. Har du den der etter Sest eller noe sånt? Sest? Gud, hva jeg vet. Wow. Han har etter Joakim. Kim? Kim? Joakim. Og så er det, åh, hva er hun der heter? Cherry? Hun heter Sandy. Candy. Candy. Candy var det. Ok, nå var det ikke det jeg skulle gjøre. Jeg hadde ikke det. Altså, det er en ting jeg har lagt merke til med meg selv. Mm. Jeg blir så lett distrahert. Ja. Det er helt sjukt. Skal ingenting til, bare personen bare, åh! Oh! Altså, ja. Med en bikkje som ser et ekorn, liksom, skjønner du? Sånn føler jeg meg. Du må lære deg å fokusere. Ja, ikke sant? Du har et fokusanker, og det er der. Yes. Vi har fokus på Markus. Oh, første kyss. Oh my. Tenk sånn avis også. Synd for han. Eller nei, flaks for han. Altså, beklager Markus, but you are going to die. Oi, det gikk ikke. Bare... Hei, hei, Markus. Vi vet jo tøff hva som er. Her skal han altså vise seg frem her. Det er på Black Widow. Vil du få med? Yep. Det går! Oh, bitch, sa han. Oh, bitch. Neida. Sykt vittig om han hadde sagt det. Men det sa han ikke. Ok, la oss se her nå. Kan jeg begynne med å flytte inn enda? Det hadde jo vært så sykt. Du tar det litt med ro, så går du inn på flirting. Ja, ja, ok. Du bestemmer. Omfavn. Omfavn. Kyss. Vent litt med det. Ok. Skal vi se. Kyss. Kyss. Romantikk. Flere valg. Ja, vi tar det. Vi prøver. Ja, vi prøver. Han er sikkert med. Markus Flex som er, vet du. Yes. Det blir ordnings. Det blir ordnings i skapet. Ordne seg. Da vet jeg hva titelen av videoen blir. Ordnings i skapet. Ok. Her, vet du. Se nå. Oh my god. Ta det rolig da, Markus. Det er easy boy. Easy boy. Han er stormforelsket, han, rett og slett. Hent frem stearinlysene. Lag romantisk stemning. Black er i ferd med å ha ordnings for første gang. Stakkars Markus. Det han ikke vet er at han er et offer for... forbannelsen som ligger over Black Widow. Ja. Tenker du at hun vet om det selv, eller er hun helt uvitende om den forbannelsen? Man er bare helt uvitende om den forbannelsen, altså. Hun er det? Mm. Ja. Så hun er ikke ond, egentlig. Hun har en forbannelse over seg. Mm. Retten og sletten. Herregud, så lang tid han bruker. Her ringer Bjørn, vet du. Skal han liksom... Med en gang hun får seg ordnings med Markus, så ringer Bjørn. Mm. Typisk mannfolk. Typisk mannfolk. Bli med til den store humorfestivalen. Jeg orker ikke det nå. Nei. Nå skal vi snakke Bjørn. Med Markus. Vi er ferdige med Bjørn. Vi er ferdige med det, Bjørn. You miss your shot, dude. Det heter det mange fisker i havet. Yes. Ja, det er. Kommer damp ut av skapet, faktisk. Markus, so hot. Ok, da tenker jeg at vi kan spørre om hva kjæreste. Ja. Og... Kanskje vi har fått muligheten til å... Hei, Markus, stopp. Markus, nå er han ferdig med oss, vet du. Det er også veldig typisk med folk nå. Her er det life lessons. Skal vi se... Nei, jeg må bare se om det går an å flytte inn. Nei, de må sikkert ha et bedre forhold. Det er liksom ta en dyp samtale eller noe. Ja, jeg skal bare spørre om jeg vil være kjæreste først. Hva er det han skal? Kan jeg bare hit dit? Det vil han! Ok, må få til kjæreste! Vi kan i hvert fall invitere til. Nå er vi kjæreste, ta et bilde! Alright. Så da har vi fått vår første kjæreste, folkens. Veldig bra. Vi, sier jeg. Men Black Widow, altså hun her, vi. Har fått sin første kjæreste. Skal vi se da. Vi må få opp den grønne, for nå har den veldig mye på den rosa. Vi må få opp den grønne, liksom, for det er på en måte vennskapet. Ja, det.
Han jobber som forsker. Det er jo sånn du feiser, regner med du ikke gjorde det. Det gjorde jeg absolutt ikke. Nei. Det skal du vite. Bare sånn i tilfelle folk hørte det i videoen, og vi bare lata som ingenting, skjønner du? Ja, så bedre å faktisk de jo adressere det som akkurat skjedde her nå. Ja. Selv om han hadde jo selvfølgelig antist at det var du. Nei. Jo. Nei. Vi ser, Markus Flex. Invitert oss over. Jeg lurer på om vi gjorde det jeg sa faktisk, men vi gjorde det en gang. Vil den ikke da? Jo. Det har jo ikke kommet noen negative ting, liksom. Sånne minustegn. Sover? Høres gøy ut. Alright. Skal vi se. Vi får bare opplæring i sjalusi. Black er en sjalusim. Sjalusimmer blir ekstra selvsikre når partneren deres er i nærheten og kan føle seg ubekvemme når det ikke er det. Ser du det? Ok. Sånn funker det, altså. Jeg har aldri hatt en sjalu sin før. Nei, ikke heller. Be meg å flytte inn. Han kommer til å gjøre det, vet du. Meget førtende. Han kommer til å gjøre det. Garantert. Oi, se her, da. Han har noen muskler i de tynne armene sine, altså. Det kan jeg se. Wow. Vil han? Hun spør nå, tror jeg. Klikk på OK. All right. Så bra. Vi får vår første samboer her nå, ser du ut sånn? Det var lett. Så da er det altså Markus Flex som blir den første som dør. Han bor tydeligvis som kollektiv eller noe sånt, ser du ut sånn? Kanskje han kan flytte den andre typen her, så får jeg Jeg tror ikke det er lov, faktisk. Eller, nei, vi gjør ikke det. Vi tar på hos til en mann om gangen. Det er en tips, folkens. Dere som er litt unge der ute, hold dere til en mann om gangen, eller en dame, hvis du er interessert i dame. Eller menn. Så, eller begge. Eller begge. Likevel, en gangen. Selv om det er begge, så en om gangen. Ja. Ok, vi reiser hjem til Markus. Tror jeg bare kan gjøre... Eller, ja, vi tar henne med hjem sånn. Eller vi bare sjekker om hun faktisk blir med hjem, så hun ikke blir her. Han var kul, da. Hvem er det der, da? Kul du vet. Han var dritkul, da. Hallo! Hva er han hette? Ok. Hashtag Sims. Ja, det er så Sims, ass. Oi. Men, hva var det du tenkte på? Jo, for det neste vi må gjøre nå, det er å da bli gift. Før vi kan bli gift med han, så må vi ha en date, der vi får gullmedalje. Ok. Og så var det et eller annet til Anna også. Vi må enten, eller vi må være sjelevenner, eller bestevenner, tror jeg. Ok. Med person. Person. Før de gifter seg. Ja. Så blir de gift, og så skal han dø. Ja. Men, har du tenkt eller planlagt hvordan du har tenkt å drepe den? Nei, jeg har ikke det. Men jeg har fått noen forslag, da. Mm. For eksempel, lage en sånn rom ute i, eller i kjelleren eller noe sånt, og bare låse den inne der. Men jeg tenker, hvis de gjør det, så er det jo på en måte liksom, da er det jo Black Widow som gjør det. Og da er jeg jo klar over det. Ja, ja, men det kan jo hende at den versjonen av Black Widow. Altså, hun er ikke klar. Kanskje hun er schizofren? Ja! Ja, det tror jeg faktisk. Kanskje hun har splittet personlighet. Rett og slett. Det kan være. Her er Markus. Og jeg tenker at Black Widow, that Black Widow, is a... Altså, she's a bitch. She's an evil bitch. Ja, det tror jeg. Ser du på. Ja. Og så sier folk at hun ligner på det. Det er lettest. Ja. Men en annen ting, vi har ikke lov til å styre Markus, tror jeg. Mm. Han er bare en birolle, liksom. Okay. Men, ok, jeg tror vi tar oss og runder av denne episoden her nå. Ja. Da har vi altså fått vår første samboer. Veldig bra. Forhåpentligvis så klarer vi å gifte oss i løpet av neste episode. Vi får se hvordan det går. Vi må jo også ta en gulddate, og så må vi være bestevenner, eller sjelevenner, tror jeg. Jeg må lese litt på reglene, det skal jeg gjøre til neste gang. Men uansett, folkens, tusen hjertelig takk for at du har sett på. Husk også å legge igjen den der tommeren opp, hvis du liker sånne challenges på kanalen min. Og så ses vi i en ny video i morgen på mandag. Da skal vi tilbake til Marie og Thomas, tenker jeg. Fordi at Marie er ganske klar for å få den babyen sin da. Ok, så da ses vi da, folkens. Ha det! Og takk til Katrine. Ha det!